Her er du svinepelsene ligger her borte nå. Der er der 10 mann oppe i en liten båt der, så vidt han er opp for å være skorpinje. Tyskerne, vet du, kommer hit. Ett mål for å gjett, det er å støvsuge her båten her. Nei, da er det vel. Skal vi se nå?